kveld skal jeg være med på ponnygaloppen på Oslo Horseshow. Det Oskar. Vi vil stå på samme stall. Han skal ri. Og jeg skal få lov til å ri andre runde. Så jeg gleder meg skikkelig. Jeg er nesten som en hest. Se nå. Se nå. Tror du jeg klarer meg på banen da? Ja. Det tror jeg. Det er bra. Skal jeg kneppe? Jeg kan kneppe. Unnskyld. Det var bra. Jeg skal rippe denne galoppen. Nei. Jo. Nei, men det kan du ikke. Du er jo for stor. Nå da? Men det her er jo Oskar sin pony. Oskar har meldt seg på. Det er han som skal ri shettisgaloppen. Men, jeg har ikke lyst til å ri. Du er jo for stor. Nei. Nå må jeg gå. Ja, du må gå. Sånn at Oskar kan få ridd. Det var jo ikke meningen at du skulle bli så lei deg. Jeg ble det. Men kanskje du har lyst til å være med og hjelpe oss? Inne på banen? Når vi skal ha shettisgalopp, kanskje du vil være med og hjelpe til? Ja. Hadde det vært gøy? Ja. Veldig gøy. Ja, og hesten din også. Den er veldig rask.